Hva slags familie vi er, ja. Vi er miljøbevisst. Man bruker jo en del diesel eller bensin. Nå har jeg akkurat vært på en tur og kjempeoverrasket over det. Hvor lite jeg faktisk brukte. Det å kjøre med Aurisen er ganske lett å kjøre. Lett bil å kjøre. Det er en god bil å kjøre med. Jeg er så heldig, Max. Jeg er så heldig. Jeg har så fint set i bilen sin. Det er mye utstyr. Med sensorer og kamera og full pakke. Det er bra. Ja, det er kjempebra.